Hei folkens, velkommen til Bluesmancaven og mine fiskefluer. I de siste dagene så har du vel bindt masse balloon caddies, tenker jeg. Veldig grei flue å ha. Supplerer alt av flytende vårfluer. Men i dag, ja først da, blues. Woman of the Blues heter det der samlealbumet der. Mye kult. Det er mye bra kvinnelige bluesgitarrister og mye bra band. Må sjekke ut. I dag skal vi begynne en eldgammel traverflue hos meg som heter CDC-raringen. Har den blitt kalt. Det er en flue jeg har brukt i mange herrens år. Det er bare rein CDC. Kan egentlig bruke 2-3 CDC-fjær på en flue. Du kan bruke, her har jeg lange. Det er hvis vi skal tiste kroppen. Jeg skal binde to. Jeg skal bruke en lange hvis, til den vi skal lage kropp av CDC som vi twister. Og så har jeg små til venger. Og så har jeg medium, de går til alle. Medium i lengde. Så hvis dere har medium fjær, så kan den brukes på alt sammen. Den kommer til å variere litt. Bindetråd, originalen, som dere ser nede nå. Originalen er svart. Og så kan du lage to andre varianter. Da kan du gjerne bruke dark brown eller rust. Hvis du så fluden her nå, så er det litt forskjellige varianter. Her kan du bare leke med den første vi skal binde. Det er den som er hovedoriginalen. Ordentlig bøgg i flue. Det kan være litt vanskelig å døbbe, men bare river av fjæra, eller duna, og så døbbe hardt på. Spytte litt på fingeren, eller bruke litt Wonderwax. Denne flua ble født i Drammenselva. Jeg var rundt 20 år, tenker jeg. Og det var mye eggleggende vårfluer, vanskelig å imitere. Det var både typer som bare duppet nedpå og gikk under opp. Så da kom jeg opp med denne her. Jeg var kanskje ikke 20 år engang, jeg husker ikke, det er lenge siden. Noe som. Nå har jeg lagd denne her, og da var det full suksess med en gang. Og spesielt, hvis fisken står og vaker og dere deadriffer råværen, ingenting skjer, dere striper den litt over den, ingenting skjer. Og dere kaster ut på et par meter overfor vaket. Og i det dere skal begynne å passere der fisken står, så napper dere flua sånn blubblupp. Så går ned og spretter opp igjen. Da tar den veldig ofte, samme gjelder jo Leadman-flua. Så dette er veldig universal flue. Den bruker jeg gjerne. Bruker vel denne her sånn på 70-80% av vårfluefiske i diverse størrelser. Jeg binder den på Arex 502, eller 500, vanlig standard tørrfluekrok. Og jeg binder den helt fra store kroker, type Grandis med lange vinger, helt ned til 20. Og i hemsil blant annet, på de riflepartiene i hemsil, denne her i 18-20, det er dødelig effektivt. Det er et mye fin fisk på i hemsila. Ok, skal vi bare sette i gang som sagt, da binder jeg originalen først, og så tar jeg en litt annerledes etterpå i samme vendinga. Da setter vi i gang. Det gikk litt fort dette her. Vi må jo ta neste flue. Neste flue ut. Det er dyret. Og til dyret trenger vi, noen ganger så går det litt fort, dyret trenger vi Flyrite-mappa. Jeg bruker litt forskjellige farver. Flyrite. Og så bindetrådene kan man bruke det samme. Så trenger vi den, eller den, eller, ja, det er ikke så nøye, det er datten. Trenger vi noen form for hackle. Disse er jeg veldig glad i å bruke, kan også bruke standard brunt. Og så bruker jeg elk. Det er det vi trenger til dyret. Det er jo en norsk flue, veldig norsk flue. Neste ut er dyret. Etter dyret så tar vi en elker caddis. Da binder vi flue. Ok folkens, da skal vi binde en standard CDC-raring. Da må vi ned med lupa her. Da begynner jeg fremme. Lager meg en base hele veien.
Så klipper vi av, tvinner jeg tråden litt. Jeg er litt uvant med denne bobbin her, for den er ikke så lett å tvinne tråden med som den andre. Går vi vårs bak hit omtrent. Så skal vi finne 2-3 fjær. Jeg tipper 3 fjær igjen. Skal vi bruke både vinge og tell litt bakkropp, tenker jeg. Skal vi se der. En tell. Den kanskje. Sånn. Da har jeg 3 fjær. Så her bruker jeg å fluffe bak. Så bare drar jeg ut dette. Napper av. Og dubber på rett på. Sånn. Veter fingeren litt. Napper av. Sånn. Så dytter jeg dette oppi. Det skal være fluff-fluff. Sånn. Nå strammer jeg opp etter hvert. Sånn. Litt mer. Skal vi se neste fjær. Den. Jeg dreier med. Sånn. Den var litt kort, så jeg må ta litt flere fjær. Dytter oppi. Strammer opp. Og når det kommer sånne dusker som det der, så bare binder jeg over. Så tar jeg litt mer. Sånn. Sånn. Der omtrent. Bittelitt til. Som sagt, dette er en veldig effektiv flue. Jeg bruker den veldig mye til blindfisking også. Der. Sånn. Der. Og de dere ser, de der grove. Den kan vi bare klippe av. Sånn. Så. Drar vi dette bakover. Skal vi legge inn vingen. Skal vi se her. Treffer deg, gutt. Sånn. Så tar vi de 3 fjæra vi fant. Legger dem sammen. Og nummer 3. Skal vi prøve å line opp dette som noenlunde. Der. Bare gnir dem sammen i fingeren litt. Så ser vi at vi får rette. Sånn. Der omtrent. Fester inn der. Pinner vårt fremover. Der. Der står den nydelig. Så. Av med den. Der. Legger vi dem til sist der. Så binder jeg meg ned til øyet, og så opp igjen. Forlater tråden min. Så tar vi rasket her sånn. Er de lange, så går han å kløppe det og dele opp og legge det litt på bordet. Men jeg bare river av. Da får vi litt stilker av diverse, men det gjør ingenting. Sånn, napper av. Der. Sånn. Legger jeg meg helt inntil. Kan vi ta et par tørn oppi også. Bitt litt til. Sånn. Der. Så går vi vårt frem til øyet. Der. Det var fart og vanskelig du skulle være for meg der.
Og et fint hue. Sånn. Med finish. Her kan du bare variere størrelse, farve, og du har masse utvalg av vårflur. Denne her med Baldwin Caddis og de andre vi skal binde, så er vi veldig i mål. Skal vi se her. Vi fluffer litt. Tar vi opp litt i kroppen. Nå kommer den seg skikkelig. Så tar vi litt med safari-tannbørsten. Her. Sånn. Litt under. Se, det ser raringen. Kan enda jobbe litt mer med den, så blir den enda kulere. Sånn. Giftig flue. Se, det ser raringen. Så tar vi en liten variant. Nei, du må opp i samme kompisene dine her. Så kan dere prate, kan du prate litt med spennspinneren og spennspinner vårflue. Og så kan Balloon Caddis holde kor. Ok, ny 14 krok. Jeg glemte å si det, jeg bruker 14 nå. Bare så vi skal se litt godt. Og nytt nå er at jeg filmer, jeg har kroken litt mer i deres høyre hjørne, vil jeg tro. For jeg skal få plass til bildet nede i venstre hjørne. Ok, vi kan ta en røst i dag. Det er sikkert ordentlig skrikesnelle. Sånn. Begynner fremme. Å, den var stram. Det blir sikkert trådbrudd da. Sånn. Går vi vår spak hit. Der. Så skal jeg finne en lang ei. Som jeg har i boksen her. Først litt kaffe. Så må jeg finne en passende fjær. Jeg tror jeg hadde flaks med en gang, ja. Det er ikke rare parter vi skal ha. Skal vi se på den. Om den blir lang nok, det finner vi ut. Sånn. Binder igjen den her. En gang til. To tørn. Hit cirka, sånn, begynner vi vårt rolig over den, frem til dit omtrent, og skummelt tar den der, fetefinger litt, tvister samtidig som vi surrer, bytter tak, tvister, dit. Låser, holder hardt. Sånn. Og så tar vi vare på disse her. Der. Så, bort med deg. Sånn. Sånn. Det blir jævlig kule vårflukropper dette her. Men igjen, jeg tror den originale fisker bedre. Ok, da skal vi inn med en vinge. Vi har avkappet etter det forrige her som vi skal bruke i front. Så finner jeg tre CDC-fjær til vingen. Når du begynner å komme ned i 16 og 18 og nedover der, så holder det lenge med to fjær. Da skal vi legge disse på linje. Du er der. Så legger jeg deg motsatt. Sånn. Så ser vi her. Der omtrent. Litt lengre der. Dette er ikke så fryktelig nøye. Der. En stram, to stram,
kommer nedover. Ikke noe lenger enn her, for vi skal kløppe. Så vi får plass til huet. Der. Og så fint her, gutt. Sånn. Der. Dette skal vi bruke nå. Åh, den trådholderen var helt på hekta hal. Hva har skjedd? Her kan vi reskere få et litt stygt huet. Dit. Sånn. Nå gikk jeg litt langt frem i sted, så du ser hakket jeg får her. Men vi skal prøve å lure til det. Ok. Nå tar jeg litt voks her, for jeg skal dele opp. Jeg skal dele opp dubbingen min litt her. Eller CDC-fjæra. Det gjør jeg line-rum. Sånn. Så tar jeg og legger dem her og kløpper. Eller jeg kan gjøre det her. Nei, jeg kan ta det. Sånn, sånn, sånn. Snur jeg. Sånn, sånn. Sånn, og håper jeg at det kamera holder lenge. Jeg får filme 20 minutter. Med den ene kamera. Sånn. Så legger jeg bare dette på. Og så går jeg over der. Det skal være litt dramatisk. Og så frem. Der. Sånn. En whip finish. Sånn, bygger vi et fint hue. Sånn. Der. Så. Fluffy fluff. Det ble et, jeg må jukse litt på bilderedigeringen nå, kamera slo seg av. Det skjer en gang i ny og ned, så dere ser sikkert i mine bilder nå at jeg har flytt frem og tilbake her. Sånn. Sånn. Så, der. Der, sånn. Nei, men i all verden. Sånn. Her. Det er jo en variant som funker veldig bra. Kan du fluffe den litt mer under? Dette duger. Ok. Takk for meg. Og lykke til med flua, så ses vi igjen. Takk for meg.